pienso el cómo han tenido ha comí cano visto les han ofrecido a Alexandra du ha cometido Alexandra sin YouTube canal en no al po tide at jeg poster en video der jeg viser mine samme favoritter for nå jeg vil si at det liksom når jeg poster en video her så det september tenker jeg på. Jeg postet den 1. eller 2. september hjemme og se hvordan det går med regjering og sånt. Men jeg postet september, og da vil jeg si at da sommer er over, nå kommer høst. Nå må jeg ta meg, nå må jeg liksom kle meg til liksom mer varmere, kle meg til varmere tider da. Som jeg ikke så glad i, altså jeg liker høsten med tanke på mote og sånt. Men sommeren har vært helt fantastisk for meg. Jeg har brukt så fine plagg på sommeren, jeg har følt større det fint. Jeg har vært faktisk aktiv i sommeren, i når det var sommer, så har jeg vært aktiv på min Instagram, laget bilder og sånn, så det, hvis jeg ikke sletter dem ut, så det bare å sjekke dem ut på min Instagram. Så i dagens video så skal jeg vise egentlig mine sommerfavoritter som ja, klær, sminke, hårprodukt og klær. Altså jeg har brukt masse klær, sånn sommerklær. Og for så vidt så har jeg vært egentlig hele sommeren, har jeg egentlig vært i Polen. Og der var det meg 40 varegrader, så jeg tok til meg liksom gensere, bukser og sånne ting. Men det var egentlig ikke noe vits, fordi de fikk jeg egentlig brukt. Jeg brukte ikke de klærne, jeg brukte bare sommerklær liksom. Så det var ikke, jeg synes det var ikke noe vits at jeg tok med litt varme klær, for eksempel genser, bukser, så det synes jeg ikke var vits. Men jeg skal vise noen sommerklærne mine som er brukt, og sminke, og hudpleie, og sånne ting. Men, så hvis du lurer på hva slags mine sommerfavoritter har vært dette året her, så det bare å sjekke det. Så det bare å følge med fortsatt på videoen, og så kan vi sette igjen. Let's go! Jeg tenker at vi kan starte med, jeg vet ikke, jeg tror vi skal starte med klær. Jeg, selv om, altså det er noen ganger, altså når jeg kom hjem fra Polen, og så har jeg brukt det plagget her, en hettejakke, så viser dere min favoritt hettejakke. Den har passet til hvert antrekk, føler jeg. Men jeg har også brukt den også på sommeren, for eksempel når jeg har vært med familien min ute da. Og vi har for eksempel grillfester på kvelden og sånn, så har jeg brukt den faktisk en hettejakke her, for den er helt fantastisk, den er varm nok. Og så på kvelden så var det liksom, sånn er det 20 grader ute da, ish. Sånn rundt ish 20 grader, eller noe sånt. Og da elsker jeg den i hettejakka her fra Adidas. Adidas. Nei, jeg har bare elsket den i hettejakka fra Adidas. Den har vært helt fantastisk, så den er egentlig bare sin svart hettejakke. Så jeg tenker bare å slenge meg over den jakka her, og egentlig den har vært veldig fantastisk å bruke den på sene sommerkvelden, som jeg har vært veldig, veldig glad i. Så den her har vært mest for meg hver kveld. Så hver kveld så har den vært så skikkelig mest for meg. Den her er helt, helt fantastisk. Og så, jeg har brukt noen kjoler, men jeg har ikke brukt så sykt mange kjoler på, eller jeg har brukt sommerkjoler, men jeg har ikke fått noen favoritter. Den samme her, jeg har brukt masse veldig fine kjoler da. I en juni-vlogg eller sånn, så kjøpte jeg meg faktisk den maxi-kjolen her fra H&M. Det morsomste. Jeg sa ikke til Tomine, venninna mi liksom, at jeg kjøpte en kjole, så dagen etterpå så kom hun med en kjole og bare, Tomine, jeg tror vi har prikkelig kjole. Åh, det er kult, men ja. Så jeg tror vi har faktisk litt kjole. Sånn ser du, det er en veldig fin beige, veldig lysfin beige farge. Har jeg bildene på Instagram? Det ble jeg veldig på. Men det er veldig fin, altså det er veldig, veldig fin, utrolig fin sommerskjole. Jeg brukte den i Polen bare to ganger faktisk. For det var alt for varmt liksom. Jeg måtte bare gå med, jeg brukte bare crop tops mest og shorts. Eller kjørt. Det er egentlig de tingene jeg brukte liksom. Men noen skjoler brukte jeg selvfølgelig på sommeren. Jeg har den smørt som smålish. Den er nydelig. Jeg tror, nå har de den dessverre ikke skjolen, for den kjøpte jeg for veldig tidlig sommer. Og de har dessverre ikke den, men du får sikkert kjøpt sånne skjoler mange steder. Maxi skjoler på Naked, på Nelly, andre steder da. Men den her har jeg elsket virkelig, virkelig, veldig lang. Den er liksom veldig fin ut på byen skjoler, ikke ut på byen kanskje.
Eller jo. Eller sånn, ut og spise kjole likte jeg veldig godt òg. Så den likte jeg veldig, veldig, veldig godt. Men på sommeren så har jeg egentlig veldig glad, har vært veldig glad i crop tops. Jeg har noen sånne forskjellige crop tops. Og det er egentlig det jeg brukte polo for før. For først, det var bedre for været generelt å bruke crop tops. Når det var 40 varmegrader, det var liksom 40 varme i sola, og i skygge så var det 30 varmegrader ute. Så uansett var det varmt i skyggen. Og da tenkte jeg crop tops er den beste muligheten til å bruke på sommeren. Og det var veldig varmt i Polen. Ja, nei, det var så varmt. Ja, selvfølgelig var det varmt i Norge, men på det varmeste var det i Polen. Og da brukte jeg mest den her. Det er en treningstopp fra H&M som kjøpte veldig tidlig i sommer også. Den er liksom den var veldig fin på sommeren, liksom. Elsket den veldig, veldig godt. Den likte jeg veldig. Jeg brukte ikke så mange shorts. Jeg tenker meg. Det var så en denim-short på, det var det. Men det var liksom Men jeg brukte mest, ja. De tingene jeg har brukt mest i sommer, da. Så den her perfekt. Jeg har i størrelsen medium. Fordi de her crop topsene var like i størrelsen. Og jeg følte small var litt for stramt for meg, for mine bryst. Og da følte jeg medium var litt mer bedre, så det er egentlig det. Det er sånn lingrønn, pastellgrønn, som er veldig inne i sommeren nå. Så den her har vært fantastisk på sommeren. Og så den crop topen kjøpte jeg Polen, da, på New York here. En sånn lilla farge som har vært veldig glad i sommeren også, med blonder her oppe og nederst. Perfekt til en bare en skjørt, basic skjørt, som var perfekt. Og den crop topen her fra H&M som jeg fikk på bursdag i år av eksvenninna mi. Den er liksom egentlig basic, og den er fra H&M, den kolleksjonen til H&M Divided. Så den har vært veldig fin på sommeren, og elsker den. Og den crop topen her da fra New York, som vi kjøpte også i Polen. Sånn veldig sånn Hva heter det? Sånn veldig lysfin grønn. Lingrønn, kanskje? Hvis jeg ser. Den likte jeg veldig godt. Jeg la ut for noen dager siden bilde av den toppen her, som dere kan se et sted på skjermen nå. Så det var egentlig de crop topene jeg brukte på sommeren. Og så brukte jeg jo mest skjørt, og jeg kan vise de skjørtene jeg brukte. Det første det er det skjørtet her jeg kjøpte veldig tidlig i sommer også, fra Gina Tricot i small. Men det negative med det skjørtet her, at du må du har ikke Den kan være litt gjennomsiktig hvis du bruker veldig hvis du, Man ser veldig hvis du bruker veldig mørke undertøy under det. For da du må ha lys undertøy under det. Det er veldig viktig. Det var egentlig viktig. Men sånne korte skjørt har jeg elska det. Nei, jeg bare har elska det skjørtet her. Det er small, som sagt. Og jeg tror ikke de har ikke med det skjørtet her på Gina. For det er dessverre utsolgt, tror jeg. Men sånne skjørt får du kjøpt egentlig overalt. Det sier jeg bare. Du får kjøpt det skjørtet her egentlig overalt. Men det er favorittskjørtet mitt for sommeren 2021. Og det skjørtet her fra Sinsen, så kjøpte jeg basic sånn beige farga. Det måtte jeg bare ha på meg, eller han kjøpe. Den har størrelse ekstra smal. Så nei, den skjorta her er veldig fin, bare særlig med de crop topene her som jeg har vist dere. Men også, når jeg kom hjem fra Polen, så var jeg veldig glad. Eller jeg fant en T-skjorte i mammas klesskap, sånn rosa. Jeg tok faktisk bilde av selfie med den, så jeg kan Hva er det her bilder? Ja, dere skjønner. Den er fra Cubus i størrelse 34. Sånn small-ish. Ikke small-ish. Eller ja, noe sånt. Og den har jeg vært veldig glad i å slenge meg når jeg har stått opp. Eller bare slenge meg hvis det er litt kaldt ute. Ja, nei, den har vært helt fantastisk. Så den her skjorta her har jeg bare elsket. Perfekt på sommer. Så det var egentlig de klærne jeg har brukt i sommer. Jeg tenkte vi kan starte med sminke. Jeg vil bare si til dere her nå at jeg har ikke brukt så mye sminke. Jeg brukte veldig lite sminke. Jeg brukte kanskje bare bryn og maskara og concealer og pudder og bronse, liksom. Det var egentlig det jeg brukte. Og noe annet det brukte jeg ikke. Nei, jeg brukte liksom ikke foundation. Jeg brukte liksom ikke full cover som jeg har på meg. Nå liksom. Jeg brukte liksom veldig naturlig sminke på sommeren, og det er fordi jeg ville at huden skulle puste, og sånne ting, da. Så vi kan snakke om leppeprodukter. Det er disse leppeproduktene her. Glosser. Jeg bruker mest glosser. Den her
For meg blir det, har jeg faktisk på meg nå. Ikke veldig, veldig godt. Dette er Maybelline sin Lifted Gloss. Den har med hyaluronasid. Den her er veldig, veldig god. Jeg likte veldig godt kosten på den, og det kommer veldig mye produkt på den, så ja. Og så lukter det så godt. Jeg ble anbefalt faktisk fra venninna mi Annie. Vi sa liksom, du må bare ha den, for den er helt nydelig. Jeg får en 04 Silk. Nei, den her Lifted Glossen her likte jeg veldig, veldig godt, så ja. Og den er veldig dupt i Fenty Glossen, som jeg skal vise dere her nå. Det er Fenty Beauty sin Gloss Bomb. Den på med solgte produkter Fenty Beauty, vil jeg si. I fargen Fenty Glow. Den er veldig fin. Og når vennen min har spurt hva jeg har på leppene, så har den her. Den er fra Fenty Beauty. For den er nydelig. Det lukter sukker. Eller ikke sukker. Godteri. Det lukter så godt. En stor kos. Men den er litt dyrere enn Maybelline. Men nå har Fenty Beauty på Fredrik og Louisa, som er veldig, veldig, veldig bra. Så disse her glossene her har vært mine favoritter. Og jeg har brukt veldig mye nyprøvende fra i sommer, fra Hotel 7, Lip Twister, fargen Very Nude. Den her, den er liksom, den er veldig fin. Jeg bruker alltid når den jeg tar under glosser og sånn, det liker jeg best egentlig å ta under gloss. Nei, den er veldig fin under sånne glosser, og liksom, ja, nei, jeg liker veldig, veldig godt den sommer her. Og den her er også veldig billig. Jeg må egentlig kjøpe mer av disse lip-twistlere til Hotel 7, for de er veldig, veldig gode og veldig billige også. Jeg har brukt en concealer som jeg har vært veldig glad i denne sommer her, og det er Maybelline's Fit Me Concealer. Den er veldig lett concealer, som gis av fuktighet under øynene. Eller fuktighet generelt ikke, så hvis du bruker denne concealeren her. Og jeg føler den gir veldig fin under øynene. Jeg kjøpte litt mørkere farge for sommer, farge 08. Og jeg har kanskje brukt den kanskje bare 3 ganger. Nå er jeg kanskje litt mørk, for jeg har blitt litt mørk i fjeset. Den liker jeg veldig godt, eller likte veldig godt i sommer. Den, liksom, jeg kjenner at den liksom, er i fuktighet, og veldig lett produkt på huden. Liksom, så veldig fin på dekket liksom, urenett og sånn, så denne produktet her vil jeg anbefale dere. Hvis du leter en concealer, så er lett concealer, som ikke dekker så sykt mye, men bare, er bare lett. Så vi har faktisk anbefalt den her. Nå så har jeg mer brukt en litt mer dekkende concealer, som dere vet det. Men den her har jeg virkelig elsket i sommer. Og så har jeg bare brukt en pudder, og det er Maybelline's Fit Me Powder Matte & Poreless. Jeg føler matte veldig fin huden. Jeg bruker den nå, og brukte for sommeren bare en som står i farge. Jeg har en som jeg har uten farge, translucent. Den bruker jeg mest på vinteren, men her liker jeg veldig godt å bruke litt av våren, og når jeg har blitt litt brunere da. Jeg har fargen på hårsiden 110. Jeg føler at den fargen passer veldig fint på sommeren, for den translucent blir kanskje litt for lys for meg på sommeren da. Men den her likte jeg veldig, veldig godt på sommeren, og den liksom, den gjør liksom også litt farge da. Og den er veldig gul pudder, som dere vet det, og jeg er veldig gul i huden, derfor jeg brukte den da, som er litt der. Men et tips der, kjøp Fit Me produkter til Maybelline, er veldig, veldig gode. Og en bronzer jeg har veldig brukt mye i sommer, det er Lovely's Deep Matte Face Bronze i Fine Cream Chocolate. Den lukter så sjokolade, nei, den er veldig god. Jeg har snart jeg har jo pannet, men jeg må bruke hele produktet her opp. Som jeg håper snart, jeg skulle kjøpe den på nå, men jeg glemte det. Men i god nyhet, jeg satt i Polen rundt desember-ish. Og da blir det produktet her fantastisk. Det vil jeg bare si. Det er beste bronzer, en veldig billig bronzer også. Den er bare veldig fin å bare bronze litt opp, eller på pannen og bruke i litt farge da, i fjeset ditt da. Og så er jeg blitt veldig glad i kremproduktene som er her, og det er den kremblushen fra Makeup Mecca. Cream Blush, if I'm Sous Juve Day, den er liksom, den i veldig fin cheek, veldig fin farge liksom, ja, og jeg brukte den på en Reels video på Instagram, så hvis dere, ja, jeg lagde en look av den også, da brukte jeg den cream blushen her, den er veldig, veldig god, og veldig, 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 veldig fin. Og til sånn face palette, så har jeg brukt veldig mye det her ved Born palette, highlight and contour. Jeg har brukt bare egentlig, det som har bare egentlig brukt highlighter, den her lyseste her.
Den mørkere har jeg ikke blandet. Kanskje jeg kan blande litt disse to. Kanskje det hadde funket. Men jeg har ikke brukt i bronzefargen her og contourfargen. Jeg har mest brukt den highlighten der mest egentlig. Så det er egentlig det jeg ville vise. Og jeg har faktisk på meg i dag, så den highlighten her er veldig, veldig fin. Og jeg er utrolig, utrolig glad jeg kjøpte det ved Born forresten. Dette er Highlight & Contour Powder. Jeg kjøpte den på salg på H&M. Så det er veldig, veldig bra. Og den er veldig, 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 veldig fin. Og en øyenskyggepalett jeg har brukt veldig mye er Makey Mecca sin Made It. Det er den når Evelyn Carlsen lagde palettet her for... Nå begynner det veldig vis i 2 år siden. Nei, det palettet her er nydelig. Jeg elsker det. Det er litt som om jeg har en øyenskygge litt i dag. Litt øyenskygge tok på meg, og da tok jeg litt på Worthy, den knæsje oransje. Du kan gjøre det palettet her, kan du gjøre så sykt naturlig, og jeg elsker bare spille. Det er møkkete selvfølgelig, fordi alt jeg har eier er helt møkkete. Favorittmaskara, denne som her må være Maybelline sin The Farfetch Lash Lift Mascara. Den har jeg faktisk på meg i dag, og det gir veldig fine volevipper. Jeg føler den fremmer vippene mine. Og nei, den fra Maybelline, den liker jeg veldig, veldig godt, og vi har fått sammenfallet det litt til dere. Og når jeg skulle ha gjort bryn, så har jeg bare brukt L'Oreal sin Prom... Nei, L'Oreal Plump Acid Brow Artist. Den her, den er veldig fin, og jeg hadde veldig fin av i veska. En brynskjøle som står i volumfølge. Jeg har hatt nå på litt brynskjøle nå. Og litt av den her. Og jeg synes at den gjør jobben sin. Brynene mine sitter hele dagen, følger jeg. Og nå har jeg gått over litt med den naturlige brynstilen, holdt jeg på å si. Før så ville jeg sånne markerte bryn, men nå vil jeg ha litt mer naturlig bryn. Og det har jeg brynet. TikTok. Og min favorittparfume denne sommeren her har vært Elizabeth Arden sin Green Tea Lavender. Åh, fy faen. Den er så skikkelig sommerduft. Nei, jeg elsker forresten Elizabeth Arden sine parfymer. Den her kommer jeg til å elske. Jeg elsker den veldig godt, og jeg føler at jeg kommer til å bruke litt mer av den. Mer av år. Men den her på sommeren har vært min favoritt. Jeg tenker at vi kan starte med da hudpleie. Og denne rensen her har vært min favoritt før Laura har brukt den hele sommeren. Revlon Tidsensen der. Det er Replumpy Gel Wash. Den her har vært helt, helt fantastisk. Det er IA fuktighet. Dette er med hyaluronidasid. Hyaluronidasid. Og jeg føler den tørker ikke noe huden din. Den gav mye fuktighet. Så hvis du leter den rensen, så er det bare veldig mye fuktighet. Så vi har fått det samme for den her. De fleste renser blir veldig tørre, men denne her blir jeg faktisk ikke tørre av, og det liker jeg veldig godt. Og så har jeg brukt, eller veldig glad i to tonere. Den første jeg har brukt tidlig sommer, og det er Garnier sin Perfect Toner. Jeg brukte veldig mye når et og et halvt år siden, liksom når det var mye korona i Norge. Og da likte jeg vel, det er veldig forfriskende toner. Det er liksom en toner med urter. Det lukter så ren, lukter så godt, jeg føler man huden blir veldig ren av det tonet her som den. Og så har vi kjøpt i Polen denne hydrolav tonet som i spray. Og det er liksom, jeg føler at den i, det står i fuktighet, og jeg føler den gir masse fuktighet til meg. Den tonet her, bare liksom. Og det står at 86-89% står den jevne huden din, og jeg føler den gjorde det faktisk. Så se, jeg brukte den hele sommeren, helt siden jeg kjøpte i Polen. 2 dager etter vi kom til Polen, og så har jeg så lite igjen. Det er liksom, se hvor mye jeg brukte i sommer. Nei, syk. Det gjelder å fjerne sminke, eller øyesminke, vil jeg si da. Da brukte jeg veldig mest den Wet n Wild, sin Eye Maker Remover. Ja, jeg liker mest å bruke egen sminkevern til da huden, altså foundation, bronze og concealer, ja, du kjenner basen. Og til øyesminke så liker jeg bare å bruke sånn Eye Maker Remover, fikk det an i tidlig bursdag. En video som kom... Mine bursdagsgaver, det var det, forrige uke. Og da snakket jeg at jeg fikk den, og når jeg lagde denne videoen her i sommer, før jeg skulle til Polen, så testet jeg ikke den, men den testet jeg ut faktisk i Polen, og den er veldig god, den fjerner absolutt alt. Øyespinken, og nei, den likte jeg veldig godt, og den er veldig drøy brukt, det kan jeg bare love deg. Altså, i sommer så har jeg ikke hatt tid til ansiktsmaske, men hvis jeg skulle bruke ansiktsmaske, så brukte jeg en nattmaske fra Origins, Drink Up Intensive Overnight Hydrating Mask med avokado glacier water. Den gir masse fuktighet. Den er must for høsten,
For vinter, der blir jeg tørr. Jeg blir skikkelig tørr på vinteren og høsten. Da må jeg bruke sykt mye de der intensene overnight mask. Og den her fra Origins anbefaler på det sterkeste. Den er så, så god. Så løp og kjøp på, ja, på Kicks. Men jeg tror at Blivakis selger også og Lyko, hvis jeg ikke riktig. Men bare kjøp den her. Den er dritgod! Og fuktighet, jeg har brukt litt sånn. Det her, det er en fuktighetskrem fra CeraVe. Jeg vet at CeraVe tester på dyset, fordi det er litt trist. Men jeg liker liksom produktene deres. Jeg liker ikke at de tester på dyr, men jeg liker at de tester at produktene er veldig bra. Jeg føler intens fuktighet. Jeg ville altså nesten... Jeg har lyst til å teste Rens dem i CeraVe. Jeg har hørt den veldig bra med den, men den moisture lotion får veldig, veldig tørr, veldig tørr ut. De har en lotion, sånn her, og en krukke, en sånn mer, som sånn, gir mer, veldig mye mer fuktighet da, en sånn krem. Men jeg føler den her, for den krem, moisturizing, er sånn, det heter moisture cream. Den er mer sånn tjukkere konsistens da. Men den her er perfekt på min hud, på min kombinert hudtype. Og på sommeren så har jeg veldig, i år så har det vært mye, mye bedre å bruke solkrem, og da har det vært veldig glad i den Nakomi sin, den serien deres Golden Ways. Og jeg har en Holiday. Den her, jeg har altså en annen i blå, men den her har jeg. Det er 50, solfaktor 50, som er veldig bra. Det lukter så godt. Den er perfekt under sminka, folkens. Sånn seriøst, den er litt sånn fint. Den er litt sånn lett konsistens. Det smelter seg skikkelig fint i huden. Man ser litt som om man har brukt solkrem. Men den er veldig drøy i bruk også. 50 milliliter, og den er veldig drøy i bruk. Og, den er. Og jeg har også en til, så ja, det er veldig viktig å bruke solkrem året rundt. Har vært veldig, det er en sånn dagkrem med solfaktor i seg, som du kan bruke på dagen og sånt. Og da den ser bra, har jeg brukt lenge på kvelden, men noen ganger så har jeg brukt en nattmaske til Origins. Neste, det er HP. Og det har, etter jeg har liksom dusjet, så har jeg vært veldig glad i Klippoteket sin Ultra Body Fibermus. Ja, som står i volum og tilstyr til håret ditt. Jeg føler, når jeg bruker produktet etter jeg har dusjet, så føler jeg at håret mitt blir ikke fett etter 4 dager. Og hvis jeg ikke bruker den, så blir håret mitt fett etter 3 dager. Så jeg merket stor forskjell på det produktet her, faktisk. Faktisk anbefaler, det er liksom mus, og du bare tapper det. Jeg tapper her først oppe, og så nederst, og så gjør jeg liksom sånn her. Og dagen etterpå så får jeg fra sånne fine krøller. Bølger, vil jeg si. Og jeg føler jeg merker veldig fint på håret mitt, faktisk. Og så er en tørr sjampo fra Define. Den her vil jeg faktisk anbefale. Det heter Original Dry Shampoo. Det er 100% vegansk. Jeg føler hver gang jeg bruker en tørr sjampo, så føler jeg meg mye freshere. Så hvis jeg har hatt fet hår en gang, og vi orker ikke dusje, så bruker jeg den, og da føler jeg håret mitt mye freshere. Og så har jeg brukt en hårmaske, og det har vært den Garnier sin, det er Watermelon Hair Food. Den her, den har jeg elsket. Noen sier at dagen etterpå så blir håret man fettete, men jeg synes ikke det. Jeg føler masse fuktighet, at den pleier håret mitt, og jeg har egentlig veldig lite igjen, som dere ser, så det skal jeg bruke snart, slutt av uka. Så det her produktet her, det er veldig stort produkt, for det er 390 ml, og disse produktene får du kjøpt på matbutikken, du får kjøpt det på normal, og de er liksom helt fantastiske, og så er det veldig billig, og så er det veldig gode, fordi man ser fuktighet. Du kan bruke som balsam, jeg har brukt den jeg var sånn, nei, likte ikke leave-in, nei, likte ikke heller faktisk, jeg likte ikke som leave-in. Jeg bruker mer sånn maske, jeg føler den passer best som maske egentlig. Så den her anbefaler på det sterkeste. De har forskjellige lukter, banana er min favorittlukt, og egentlig det, papaya er min favorittlukt. Alle er veldig gode, de har liksom forskjellige lukter, men den her på sommeren er den beste. Fordi jeg føler vannmelonen minner meg om skikkelig sommer, vil jeg si. Så, det var egentlig de favoritter for sommer. Jeg håper du likte videoen. Ta stor tommel av. Abonner selvfølgelig på kanalen. Det setter jeg veldig, veldig stor pris på. Og hvis du vil følge meg på min sosiale, så følg meg på TikTok.
og Insta. Jeg har vært med nå er jeg med aktiv på YouTube-snappen min, Alexanders liv, på min Instagram, Alexandra_Mulava04, og Alexandra liv på TikTok. Så der har jeg vært med aktiv på TikTok og på Instagram. Og på Snap så prøver jeg å være så vloggen mulig som hver dag, så det er bare å følge med hvis du vil se hva jeg tar seg driv med der. Og forresten, hver fredag nå så er jeg fast vlogger på Beauty Girls, så det er også helt å sjekke snappen deres hver dag på fredag. Og noen andre igjen til vlogger på andre forskjellige dager, selvfølgelig. Så håper litt i videoen, ta stort tommer og abonner selvfølgelig på den, og snakkes i neste video. Ha det!